Grisebonden Tollef, som tidligere var med i Jakten på kjærligheten, går ennå en jul i møte uten kjæreste. Men han gir ikke opp. I dag skal han gjøre som 100 000 nordmenn, nemlig registrere seg på nettdatingsiden Q500. Ja, jeg er egentlig veldig spent, for jeg vet jo ikke helt hva det går ut på, men det skal bli litt interessant å se profilen. Og de skal vel prøve å få fram hvem jeg er, antageligvis. Så det kan jo bli litt moro, for det har jeg lurt på selv en del ganger. Da får vi se om vi finner den riktige for deg her, da. For her skal vitenskapen plukke ut den som passer perfekt til deg. Ja, jeg er vant til å bruke vitenskapen i landbruket, så ja, får vi se her. Ja, du stoler på vitenskapen. Ja, ikke helt, men litt sunn. Vi får se hva den kan by på nå. Ja, det blir spennende. På nettsiden Q500 må du gjennom en test med hele 300 spørsmål for å kunne matche deg mot andre. Og drømmedamma ser han klart for seg. Jo, drømmedamma ser akkurat ut som Katrine Moholt. Ja, jeg tror han er kresen. Han er veldig kresen, så det må være den rette. Som han sier, han er lykkelig ungkar. Så ønsker et forhold, men ikke for enhver pris. Jeg ser jo etter en jente som er enslig og ikke ensom. For mennesker som har et sosialt nettverk rundt seg og har mye venner, de fungerer også mye bedre i et forhold, tror jeg. Tollef har mottatt hundrevis av frierbrev etter Jakten på kjærligheten. Men hvorfor har han da ikke kjæreste? Et av mine problemer er kanskje litt dårlig til å ta signaler fra damene som er interessert, kanskje. Eller både den ene og den andre veien. Om de er interessert eller ikke interessert. Ja.